Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til Learn Masterclass om blokkjeder og krypto med Arne Krokan og Svein Ølnes. Velkommen til dere to også. Takk, takk. Takk for det. Takk. For de som kanskje hører på oss første gang, skal jeg si to ord om selve formatet Masterclass, så de vet hva de lytter til. Learn har minikurs i veldig lett lyttbart format som vi kaller Masterclass, og de har da fire leksjoner, 30 minutter hver, hvor den første dreier seg om en introduksjon til tema, andre favoritteksempler til våre eksperter, tredje verktøyskasse, og til slutt så skal vi prøve oss på en liten workshop på hvordan kan en liten SMB av type Learn anvende den læringen som vi har gjennomført. Hovedpoenget at folk skal bli kjent med noen konsepter og inspirert til å gå og ta et ordentlig kurs på tema på et av enten våre utdanningsinstitusjoner eller kanskje Coursera. Og med oss i dag da, for å guide oss gjennom et sånt online, kanskje audiobasert læringsopplevelse om blokkjeder og krypto, har vi altså to veldig, veldig spennende folk. Arne Krokan har mange av Learn sine lyttere møtt tidligere. Han er både i styret til Learn og er en av våre viktigste mentorer på fremtidens pedagogikk. Og så har vi flere masterklasser sammen. Så har vi med oss, han er professor ved NTNU. Og så har vi Svein Ølnes, som er da seniorforsker ved Vestlandsforskning. Og før vi begynner med praten om blokkjeder, Svein, så vil jeg be deg introdusere deg veldig kort, sånn at våre lyttere vet hvem de lærer fra. Ja, Svein Ølnes er navnet, og jeg er altså seniorforsker ved Vestlandsforskning, i et litt uavhengig forskningsinstitutt i Sogndal. Jeg har også en 20% stilling ved NTNU og jobber sammen med Arne i kursutvikling, blockchain-teknologi, kryptovaluta. Så har jeg også utviklet kurs i bitcoin, blockchain-teknologi ved Høgskolen på Vestlandet. Undervist der siden 2018. Ja, akkurat nå, denne høsten, underviser jeg ikke, så nå er det Vestlandsforskning og NTNU. Og så har jeg da 10 pluss års erfaring med, jeg vil si, bitcoin og da blockchain-teknologi. Ja. Jeg har hørt deg holde et foredrag til teknologirådet for noen år siden om tema, så det var veldig, veldig spennende. 10 år siden, minst. 2015. Jeg husker da. Så bra. Men du, Svein, to ting til du må fortelle oss. Vi liker å vite litt om folk personlig også. Har du noen eksentriske hobbyer? Eller liksom, hvordan kan folk forestille seg Svein når Svein ikke jobber? Og så lurer jeg på hvor kommer din interesse for blokkjeder fra? Først, eksotiske interesse. Jeg vet ikke om de er eksotiske, men jeg burde jo nå bare snu kamera, for da hadde de sett ut, for det første så er det fantastisk vær her i Sogndal, og så ville de sett en flott frukthage, der jeg dyrker økologiske eple, så det er min sidegeskjeft. Akkurat nå driver jeg og plukker Discovery, kjempegodt økologisk eple. Så det var den eksotiske delen. Blokkjedeteknologi. Ja, jeg snublet bort i bitcoin på slutten av 2011 via en venn, en teknologivenn. Og først gjorde jeg som mange andre avvist, eller ja, jeg avviste fordi det så ut som monopolpenger. Jeg tenkte at det kunne umulig virke. Jeg skjønte ikke at det kunne virke, så jeg avviste den delen. Men heldigvis avviste jeg det ikke totalt, for jeg syntes det var noe interessant med teknologien bak. Og så begynte jeg å se nærmere på det. Og siden 2012 har jeg brukt ganske mye tid på å studere dette fenomenet. Og jeg tok også en mastergradsutdanning ved Universitetet i Nicosia, av alle plasser. Master i Digital Currency. Det var den eneste masterutdanningen den gangen.
Og det jo ikke så mange av dem nå heller. Den avslutte jeg i 2018, så da har jeg også en litt utdanning på det området. Veldig gøy. Ok, og Arne, vi har laget noen masterclasses og noen podcaster sammen og eventer, ikke minst om pedagogikk og fremtidens utdanning. Men klarer du å si bare veldig kort hvem denne kjekke og mye høyere enn det han ser ut på kamera, mannen med grønn bakgrunn her? Ja, det her, jeg pleier å kokettere med det at jeg hadde en kollega på BI da jeg jobbet der for snart 20 år siden som skrev en artikkel som het «Prester, lærere og andre pussige personer». Og jeg nok i denne gruppen andre pussige personer, tenker jeg. Professor i digital økonomi og ledelse på NTNU. Skriver bøker, har skrevet en bok om som er titlen Homo Appiens nå. Som liksom dette som jeg prøver å forstå noe av, da, hvordan teknologi endrer samfunn, forhold mellom mennesker, måten vi gjør ting på. Da. Og det det som jeg synes er spennende med blokkjeder, da. Og som gjorde at Svein og jeg fant en god tone, for det over 2 år siden vi begynte ideen om at vi skulle lage et tilbud i blokkjeder og krypto. Vi tenkte oss at vi skulle lage sånn 4 kurs, hvor det første kurset skulle handle om å forstå hva er grunnlaget, hvorfor er dette interessant i det hele tatt, og noen brukseksempler. Og så skulle vi ha 2 kurs som går inn i teknologien bak, da inn henter relevante elementer fra informatikk og forsøker å forstå på et litt dypere nivå hva disse konsensusprosessene som vi kan snakke om er for noe, hvordan de fungerer, hvorfor de bruker energi eller ikke energi, og så videre og så videre. Og så skulle det 4. kurset være blokkjeders politiske økonomi, altså trenger man en sånn valuta som ikke er kontrollert av noen? Er det mulig å ha det? I hvilke situasjoner trenger man det? Og kan dette fungere som alternativ til dollar? Hvorfor er man så opptatt av? Hvorfor har dollar fått den sentrale plassen i verdensøkonomien? Og hva med digitale sentralbankpenger, som også er et tema her da? Så det var sånn vi begynte, og så har det balla på seg. Jeg var så heldig å få med meg Svein i dette prosjektet som vi nå kjører for finanssektoren i Norge. Vi ser på digital transformasjon på finanssektoren. Vi har laget nå et kurs som åpner hvert øyeblikk. 1,5 studiepoeng om blokkjeder og kryptovaluta. Og det vel highlights fra det vi skal presentere i dag også. Jeg skal egentlig bare legge til, Arne, at for meg er dette master, altså ofte så har vi masterclass om ting, altså alle masterclass har vi om ting jeg har lyst til å lære mer om. Og det at også du skriver bøker som du bruker nesten som en sånn selvlæring, det også synes jeg en fantastisk måte å komme skikkelig dypt inn i materie på. Akkurat blokkjedetematikken er et sånt tema som jeg har nå i 10 år da, gått rundt og tenkt at dette må jeg kunne litt mer om, dette må jeg lære noe mer om. Litt sånn som deg, Svein, jeg har sett på det underveis, og så blir det liksom så komplisert og overveldende, egentlig, både matematisk og på alle mulige måter. Jeg tenker, det gjør jeg når jeg får tid til det. Og så har vi nå, egentlig, alle vi 3, i hvert fall tror på at man har ikke tid til å utsette det noe mer. Verden, Norge, ansatte, uansett om de jobber i finanssektor eller ikke, bør ha grunnleggende forståelse av hva er dette her som man omtaler som blokkjeder. Og hvordan vil det påvirke livene våre? For nå nærmer vi oss et tidspunkt hvor det begynner å bli såpass mainstream. Ikke nødvendigvis der vi ser det med bitcoin, men kanskje i mange andre løsninger at det begynner å bli en must. Og så er det masse spennende politikk som foregår som gjør det kanskje mindre verdifullt, men mer relevant. Så jeg gleder meg veldig i hvert fall. Og da har jeg egentlig lyst til å starte kanskje med deg, Svein. Hvis du og jeg møtes i en heis, og så har du cirka 5 etasjer på å fortelle meg, hvorfor skal jeg bry meg om blockchain? Hva er liksom elevator pitch for blockchain?
Ja, det jo et godt spørsmål. Det må være veldig treig heis. Ja, vi trenger mer enn 5 etasjer. Nei, det jo, ja, det jo på en måte kjernen i, nå har jeg studert dette i mer enn 10 år, og jeg må være helt ærlig på å si at jeg jo i tvil om vi trenger blockchain til så voldsomt mye, for å være helt ærlig, blockchain-teknologien. Det blir jo ofte sagt at ja, ja, men det jo teknologien bak kryptovalutaen som interessant. Jeg må bare si at til mer jeg studerer dette, så vil jeg snu på det. Det faktisk kryptovalutaen som interessant her, og teknologien bak. Jeg skal ikke si han uinteressant, absolutt ikke. Han mindre interessant i mine øyne, det må jeg bare si. Da vil jeg ha sagt til deg i heisen, da. Og så hadde vi sikkert tikket okay, heisen opp og ned flere ganger. Ok, da vil jeg krakke med deg i heisen, da trykker jeg på stopp-knappen. For jeg tror at det som gjør det fascinerende for meg, forresten også den måten man kan legge inn transparens på, i la oss si verdikjeder, offentlig innkjøp, track and trace for supply chain, verifisering av dokumenter, inkludert LEARN-diplomer, som superenkelt med et lite blockchain-stempel, en bitte liten sak, ikke sant? Så jeg tror at dette her med akkurat som bank-ID, også, eller en trygg digital ID, i utgangspunktet så tar vi det nå for gitt, men det ligger som underlag for utrolig mye av den digitaliserte kritiske samfunnsinfrastrukturen. Sånn vil kanskje også blockchain bidra til en sånn sikker dokumentflyt. Da. Også fascineres jeg av at det er den eneste teknologien med egen filosofi, jeg vet om. Allt annat från liksom X-rays till genetik till alltså det är sånt som det är. Det är naturvetenskap och färdig med saken. Men här har man kombinerat matematik, filosofi och politik till en teknologi. Jag syns det är helt fascinerande. Ja, det är fantastiskt fascinerande, men det är nog ekonomibiten som har fört till den filosofi. Arne var jo inne på det innledningsvis, sant? Hvis du først begynner å studere fenomenet blockchain-teknologi, så kommer du bort til selvsagt kryptovaluta, og så begynner du å tenke over, ja, men hva jo egentlig valuta? Hva penger egentlig? Og dermed så du på full fart ned i kaninhålet. Og det så mange eksistensielle problemer nesten som da dukker opp. Det nok en viktig grunn til fascinasjonen. Hvis det kun var blockchain-teknologi, så kunne vi gjort dette fort. Sant? Da ville det vært som om å diskutere en ny databaseteknologi. Det var ikke så voldsomt spennende. Litt annerledes enn vanlig teknologi, men ikke så mye mer. Ok, men da kommer vi til definisjonene. Og jeg tror bare at det der filosofiske biten, jeg synes fortsatt at det uendelig fascinerende, for liksom, det dreier seg om tillit, ikke sant? Og hvem stoler jeg nok på til å la dem bestemme om hvor mye er huset mitt verdt, eller hva vil det være verdt i fremtiden? Og hittil var det et tillitsmonopol hos sentrale banker, og de bestemmer alt mulig rundt valuta og så videre, og det er som Arne også var inne på med dollar og så videre. Og nå er det plutselig alle og ingen som kan få lov til å bestemme det for noen type valutaer. Og liksom, hvordan regulerer man det? Hvordan påvirker dette her maktforholdene som veldig etablert i vårt samfunn og så videre? Men Arne, da spør jeg deg, kjære professor. Hva skal jeg notere meg? Blokkjede er... Ja, altså, det som jeg synes fascinerende med blokkjeder jo at det en annen, kallet annen arkitektur da, enn de sentrale databasen, hvor du tenker deg at de samme dataene ligger spredt på flere maskiner. Hvis vi har et sånt sentralt register, så kan jo den som eier det registret i prinsippet bestemme hvem som får lov å legge poster inn i det, og hvilke poster som skal godkjennes, og hva som skal skje med de postene. Så vi veldig avhengig av å ha tillit til denne tredje parten som har dette her, og så lager man... Vent, jeg må fortsatt skrive ned definisjonen min. Men ja. Det jeg hørte deg si at det en slags arkitektur, og så en måte man bygger sammen, et slags sentralregister. Og så vi vant til å se disse bøker hvor vi da vi var barn skrev inn bankinformasjon vår, og noe sånt da, bare i digital format, men så sa du som mange kan putte ting i og ta ting ut av, eller? Ja, og det geniale jo at det registret finnes jo ikke bare hos banken, men det finnes jo hos alle de maskinene som
velger å være del av av dette nettverket. Så du kan tenke deg denne hovedboka som banken hadde I gamle dager, den finnes det en kopi av på alle, alle nodene I et nettverk. Da. Og det gjør at du, at du trenger ikke ha denne tiltrodde tredjeparten som en bank her da, for å kunne gjennomføre betalingstransaksjoner på en sikker måte, fordi at du har et nettverk av noder som jobber sammen og som kommer fram til en fornuftig beslutning. Og det jeg ville gjerne vite da, grunnen til at jeg gikk til banken og puttet pengene mine inn der, at jeg stolte at banken ikke tullet med dette her. Ikke sant? At de skrev ned den riktige summen jeg har puttet inn, og at hverken banken kan tukle med det, eller jeg kan tukle med det, for det hadde vært veldig fristende å legge på en null. Ikke sant? Så, men når det, dette bor på mange maskiner, og alle maskiner, altså, og, altså det åpent, en åpen bok da, Hvordan sørger man for at ikke jeg bare går inn og legger på litt ekstra penger I det som står på Silvia I denne boken? Kan vi la Svein forklare det for oss? Han har jo sittet og studert dette helt ned på bit-nivå. Så Svein, kan ikke du ta og dra den? Ja. Det viktige her jo at jeg tror vi må gå til bitcoin. La det bare være sagt med en gang. Hvis du vil forstå blokkjedeteknologien fullt ut og kryptovaluta, så mener jeg at du må starte med bitcoin. Både fordi det enklest å forstå, ja, forstår du bitcoin, så forstår du I grunn det du trenger å forstå. Og det viktige var, som du, Silvia, sa, det må være åpe for alle. Alt må være åpe, gjennomsiktig, alle må kunne se alt. Det ligger en viss kontroll I at alle kan følge med, alle kan se hva som skjer. Likevel ikke nok til å hindre at du legger på en null I, på kontoen din. Og da må du inn med noe som heter konsensusmekanisme eller konsensusmetoder. Dette nettverket og kanskje flere tusen datamaskiner må bli enige til enhver tid. Hva status? Hva Arne sin saldo? Hva Svein sin saldo? Hva Silvia sin saldo? I øyeblikket. Og Den bitcoin jeg sendte til Silvia, sendte jeg samtidig den tilbake til meg selv, og så får jeg et eller annet, så får jeg et learn-program fra Silvia, så får jeg egentlig både I påsesekk. Da kan jeg ikke gå. Og da må vi ha noen som sørger for at alle blir enige om tilstanden, og da det konsensusmekanismer. Og da vi fort inne på det her med bevis på arbeid, proof of work, eller bevis av andel proof of stake. Vi kommer litt tilbake til det senere, men altså konsensusmekanismer det sentrale her. Det det som sørger for sikkerheten I nettverket. Ikke Nei, det bare, som mange bare, tror. Ja. Jeg må ha litt bilde her. Så sønnen min har akkurat blitt konfirmert, og han vil gjerne bruke alle sine penger på å investere I kryptovaluta. La oss si han kjøper seg en bitcoin. Jeg ikke sikker hva det koster nå, men det koster ganske mye. Han har fått bra til konfirmasjon da. Han har fått en par hundre tusen da. Ja. Å nei! Ja. Da vi langt unna. Da. Ok, han kan kjøpe seg en bitteliten brøkdel av en bitcoin. Bare for eksempel et skyld da. Hva skjer da? Han putter inn, han kjøper seg en konto et eller annet sted. Han lastet, han lastet først ned en mobilapp, så da I lommebok. Så går han kanskje inn på en, registrerer seg på en kryptobankvekslingstjeneste. Vi har flere av de I Norge. Og så kan han sette inn norske kroner på, I den kryptobanken og få bitcoin. Enten på sin konto hos kryptobanken, eller han kan få det overført til sin mobillommebok. Bare et spørsmål. Det var en sånn Netflix-dokumentar som folk nå kunne kanskje prøve å finne om denne her kryptomegleren som forsvant. Hvor det var noen som lagde en sånn konto eller bank I Kanada, eller sånn exchange, og så forsvant han. Men med ham forsvant også en del penger som ikke folk
klarer å ta ut nå lenger, fordi det en eller nøkkel som mangler. Eller. Så du fortsatt avhengig av tillit til de som forvalter disse bankene. Ja, du har fortsatt noen på en måte svake ledd i dette systemet. Igjen, ta bitcoin som eksempel. Bitcoin som system har aldri vært hacka. Gjennom 13 år så har det så langt vist seg å være veldig robust. Problemet oppstår i ytterkantene, altså vekslingstjeneste, så for så vidt slags banker, børser, så da veksler jeg fra for eksempel norske kroner til bitcoin eller andre kryptovaluta. De er jo, der er det masse tillit til at de ikke driver tuller, at de har dårlig sikkerhet. Det er kjent slagord, kjent motto i krypto, det heter Not your keys, not your coins. Har ikke du nøkkelen, så har du heller ikke pengene. Og hvis du har kryptovaluta på en slik vekslingstjeneste, så er det ikke du som har nøkkelen, det er vekslingstjenester som har nøkkelen. Og dermed kan mye gå galt. Og, ok, så bare for å fortsette dette bildeeksempelet i hodet vårt, så blokkjedeteknologien ligger under bitcoins, som en eller annen infrastruktur, vi kommer litt tilbake til det. På toppen av det så kan man lage kryptovaluta, og bitcoin bare ett eksempel på kryptovaluta. Kan du nevne noen andre, bare så vi kan liksom, ha flere ting å leke med her? Ja, den neste største kryptovalutaen er Ethereum, altså valutaen heter Ether, og den er jo i vinden for tiden, fordi jeg har akkurat gått over til en ny konsensusmekanisme, og det skal vi sikkert komme inn på litt senere. Og så finnes det jo flere tusen ulike kryptovaluta på 20 000 minst, og det meste er uinteressant. Det er kanskje en håndfull kryptovaluta som er interessant, hvis jeg skal si det litt brutalt. Ja, for å være brutal mot meg selv, så skal jeg helt ærlig gjenta at jeg har ikke fulgt nok med i timen her. Men jeg vet at det finnes en norsk valuta som heter IOTA, tror jeg, som er sånn mikrobetalinger mellom maskiner. Så bare for eksempel et skyld, og vi kommer tilbake til en bil som skal få en eller annen tjeneste, på en fremtidens semi-automatisert verksted, kan betale med, la oss si, noen IOTA til den drillen som driver og bytter hjulene, eller til det som oljer maskineriet, hvis det fortsatt finnes olje i disse nye maskiner, og så videre. Så det finnes mange forskjellige valutaer, og hele poenget her er å oversette det dollarbegrepet, det pengebegrepet til verdiutvekslingsmekanismer som er troverdige nok og som da implementeres. Greia med IOTA er at det snakker veldig bra med disse ting med masse mikrochipper i seg, sånn at med Internet of Things og en sånn greie hvor tingene snakker sammen, så kan de betale til hverandre. Men det er en verdiutvekslingsmekanisme. Og greia er at den er sikker nok på grunn av dette blokkjede et eller annet som ligger under. Eller? Begge deler. Ja, IOTA, som du nevnte den, den var jo spesielt, kanskje mest for oss nordmenn, fordi han også hadde en nordmann som var med å utvikle systemet. Og har jo også hatt innpass og vært med i prosjekt, blant annet på NTNU. Og var i hvert fall markedsført så Internet of Things-valutaen, altså den som skulle muliggjøre verdiutveksling mellom internett tilknyttet dingser. Det er helt rett. Vi kan kanskje ikke gå alt for djupt inn i. Litt av problemet med IOTA var at den sikkerheten som de skulle oppnå, den var avhengig av at de fikk utviklet spesiell hardware, maskinvare, og det har de fortsatt ikke fått, slik at den er nok mer sentralisert og sentralt kontrollert enn det blir fremstilt. Så der ligger jo på en måte hunden begraven. Det er jo desentralitet, så er det den store utfordringen og det er jo hele grunnlaget for blokkjedeteknologien er jo desentralitet. Kan ikke dere definere det litt? For hva er greia?
Du må forklare forskjellen på åpne og private blokkjeder, Svein. Ja. Hvis du tar bort kryptovalutaen fra en blokkjede, hva var det Ibsen sa, så tar du bort meningen med livsløgnen. Nei, men du tar da bort faktisk et voldsomt viktig insentiv, og da må du lukke den blokkjeden på en eller annen måte. Da må du ha en gruppe med aktører som du stoler på, som kan foreta konsensus vurdering, konsensusoperasjonen av blokkjeden. Altså du må lukke blokkjeden din. Hvis du, så fort du tar bort kryptovalutaen, så står du igjen med en kontrollert blokkjede, det vil si et knippe aktører som du stoler fullt og helt på. Og dermed så har du en helt annen verden. Og det derfor jeg tror det deler av grunnen til at blokkjeder uten kryptovaluta har hatt problemer med å slå igjennom. I hvert fall så langt. Du nærmere da, det blir mye mer sentralisert, selvsagt. Du må jo ha kontroll på de som skal utføre validering og kontroll og transaksjoner. Ja. Arne, du på mute. Det klassiske replikken, Silvia. Du på mute. Og så greide jeg å gjøre det nå. Bra. Jeg tenker, Svein, at det en annen innfallsvinkel til dette også, og det sånn at det mange som pynter seg med blokkjeder. Litt inntrykk av det, ikke sant? Altså, vi har en blokkjedeløsning, og så skal man liksom overta alt det som de positive assosiasjonene til blokkjeder, at det sikkert, at det ikke kan forandres, og så videre, og så videre. Men så det ikke en desentral løsning, altså det ikke Det er faktisk noen som har kontroll over det, ikke sant? Så man kan lage et sånt selskap, et estisk selskap som lagde et system for å håndtere bøker, i stedet for initial coin offering, så var det initial book offering, ikke sant? Du kunne være med å finansiere et bokprosjekt da, men det var jo det estiske selskapet som hadde hele, de hadde jo bok da begge endene, ikke sant? På dette her, kan du ikke si litt om den siden, og så hva er det? Altså, hva mulighetene for egentlig å pynte seg med noe som ikke helt henger sammen, da? Ja, jeg har inntrykk av at det var vanligere for noen år siden, der blockchain-teknologien kanskje var på høgden og hype-kurven. Og jeg tror det er ferdig med å avta. Og det jo nettopp dette her. I blockchain-teknologien så blir det ofte operert med noe som heter trilemma, altså tre egenskaper som har en viss innbyrdes motstrid. Du kan oppnå bare to av de tre egenskapene, men aldri alle tre samtidig. Og det er desentralitet, det er sikkerhet, og det er kapasitet, altså i form av hastighet, antall transaksjoner per sekund. For å ta bitcoin igjen da, bitcoin offrer bevisst kapasitet. Det er et ganske tregt system, sammenlignet med nesten alle andre finansielle system, så er det ikke imponerende antall transaksjoner per sekund, på ingen måte. Men det var for å få mest mulig desentralitet og sikkerhet. Så finnes det jo kryptovaluta som har adskillig større kapasitet og flere transaksjoner per sekund. Der de ofte ikke sier at de har jo da offret enten desentralitet eller sikkerhet. Så regel desentralitet. Dere, jeg skal prøve å oppsummere det faglige, og så har jeg veldig lyst til å gå i litt juicy stuff her, for det også motiverende for folk. Folkloren rundt bitcoin, andre kryptovaluta og blockchain jo som å lese Life is better than fiction type roman, med Satoshi som ikke vi helt vet hvem og kanskje noen som det, som saksøker noen folk som jobber for Røkke her i Norge, og volatiliteten til alle disse verdiene, og noen som har tjent seg bare sinnssykt rike for dette her, uten å skjønne en døyt av hvorfor. Men oppsummeringen rent faglig, at det har blitt laget et system
Og kanskje kan vi komme tilbake til folkloren bak det, men det var en artikkel for en del år siden skrevet av en vi ikke helt vet hvem som beskriver en beregningsmekanisme som da kan brukes som en sånn konsensus-sikkerhetsbyggende mekanisme for et helt åpent transaksjonelt system der ute. Så en sånn bankbok kan da legges ut på mange, mange, mange maskiner, og denne desentraliserte ideen veldig viktig her. Og for de av oss, våre lyttere som ikke IT-folk, desentralisert betyr for IT-folk at ting bor på mange maskiner og jobber der ute, og det ikke alt i en server og bare dine data. Ikke sant? Lenge før skyen også, kanskje. Så det beregningsmekanisme som jobber der ute på mange maskiner, og på et eller annet vis sikrer at transaksjonene virkelig det vi sier at de og så kan alle bidra med nye transaksjoner i dette systemet. Man må ikke gå gjennom en sånn sentral megler, sånn som bankene for eksempel. Og så finnes det kryptovaluta, som da penger basert på denne blokkjede-type beregningen. Og så finnes det andre ting som kunne vært sertifikater eller andre ting. Og det Svein sier, at han synes at blockchain best eksemplifisert via bitcoin, som da kanskje den eldste første kryptovalutaen. Og så har vi gått litt gjennom hvordan det fungerer. Men jeg har lyst til å bruke bare 5 minutter nå på slutten av denne motivasjonsdelen. Det fortell litt grann om historikken, og fortell litt grann om hvordan kan det være at en ukjent, eller en person som vi tviler til autoriteten til, kan saksøke en person i Norge, i norsk rett, for noe ingen av oss skjønner. Ja, det jo hyperaktuelt akkurat da du nevner noe, for nå foregår det en rettssak i Oslo tingrett, der en person som påstår at han personen bak bitcoin, og han saksøker da de som påstår at han en svindler, blant annet en nordmann. Og jeg var selv i retten i forrige vika og vittnet i den saken, og det var jo en interessant opplevelse. Det blir spennende å følge den saken. Den blir etter planen avsluttet nå onsdag. Og så kommer vel dommen i med månedstid eller noe. Men Svein, hjelp oss å forstå denne Satoshi som har signert den artiklen som hele dette kongedømmet baserer seg på. Grunnloven vår, ikke sant? Ja. Han ønsker å være anonym. Og dette her kanskje noe av det mest verdiskapende som har skjedd på IT-siden siden 2. verdenskrig. Og hvorfor skulle en sånn person ønske å være anonym? Ja, det et godt spørsmål. Dette dukket opp på e-postlista i sent 2008, 31. oktober 2008. Da ble det sirkulert et 8-siders dokument, 8-sider pluss referanser, som heter The Bitcoin White Paper. Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system, var titelen på dokumentet. Alle kan slå det opp og laste det ned på nettet. Jeg anbefaler alle å gjøre det. Det også en interessant lesing. Det er lett, på sett og vis, det er godt skrive, mulig å lese, og så rommer det selvsagt ganske mye på kort, på 8-sider. Det var sirkulert på e-postlista med kryptoanarkister, altså cypherpunks. Jeg vil si, ikke for å bruke en nedsettende begrep, det blir ofte gjort da. Jeg vil si det er personer som er mer enn alminnelig opptikten og personvern. Og så ser staten så vel så stygg som private selskap i den forbindelse. Så ganske skeptiske til statlig autoritet og kontroll, må si da. Vart sirkulert der, og så vart systemet Bitcoin sett i drift 3. januar 2009. Da vart den første blokk i laget for hånd, smidd av Satoshi Nakamoto. Den personen som sendte ut det dokumentet kallet seg Satoshi Nakamoto, og det var jo et pseudonym. Det er ganske vanlig med pseudonym i disse kretser. Noe som er videreført på andre deler av nettet, ikke minst på Twitter, men altså pseudonym er ganske vanlig.
Så ingen visste helt hvem som skjulte seg bak det pseudonymet. Personen var aktiv fram til 2011 og var i praksis en den som styrte bitcoin, gjorde nødvendige endringer. Var vel det vi i dag kaller en vennligsinnet diktator, benevolent diktator, sikkert ofte i åpne open source system. Og så i 2011 så forsvant denne personen ut. Etterlitt så bare til slutt en e-post der han eller hun, eller de, skrev «I've moved on to other things». Det det siste vi hører fra Satoshi Nakamoto. Og at vi ikke vet hvem dette i dag har det kanskje ikke stor betydning. Det har hatt stor betydning for bitcoin. Det har faktisk fortsatt stor betydning, fordi tenker jeg at du vil kalle inn Facebook kom jo med en valuta for i 2019, Libra, og Mark Zuckerberg ble med en gang kallet inn til kongressen for utspørring. Hvem ville du kalle inn hvis bitcoin skulle på en måte tiltale banken? Der er det lettere med andre kryptovaluta, for de har tross alt ledende personer, ledende stiftelser, ledende organisasjoner. Ja. Men ikke sant, vi vet ikke, det er mulig at han sitter på helt enorme summer, låst ned i bitcoin, som bare han har nøkkel til. Det er mulig det er noen gode skattegrunner til at ikke man skal vite hvem denne kanskje sinnssykt rike personen er. Det gjør det hele mer spennende. Folk går og leter, og folk går og graver. Og så tenker jeg at man unngår veldig mange diskusjoner, kanskje, på regulering og så videre, hvis det ikke er en tydelig mottaker av alt dette. For dette her har jo blitt en reguleringshodepine, i hvert fall, for alle sentralbanker i verden, og Kinas forhold til dette kunne jeg tenke meg at dere sier bare to ord om. Fordi volatiliteten bak bitcoin og kryptovaluta er noe av det som har den negative siden i manges hode. Og dette henger veldig mye sammen med alt fra energipriser til politikken, finansiell politikk til Kina. Hvorfor det? Jeg tenker at Kina er jo spesielle på veldig mange måter, også fordi at de har et sånt jerngrep rundt samfunn, rundt sentrale institusjoner, ikke minst rundt informasjonshåndtering. Og kineserne har jo blant de første som har innført digitale sentralbankpenger, som kanskje er motsatsen til krypto og bitcoin. Og da er vi inne i det som handler om pengenes politiske økonomi, altså pengesystemenes politiske økonomi, som handler om hvem er det som skal styre dette her. Og der må vi tenke oss at bankene, ikke sant, de har jo oversikt over alle transaksjoner, så bankene vet jo i Norge hva du bruker alle pengene dine på, Sylvia, de vet hva du handler hvor. Men de har ikke noe kontroll med det, altså de kan ikke si at du ikke får bruke pengene på den og den butikken, men det kan kineserne gjøre. Ikke sant? De kan jo si at nei, du får ikke bruke pengene på det og det. Og det har man sett eksempler på også i andre land, er at der det er mulig å stenge pengestrømmene, så kan man gjøre det ut fra politiske motiver. Og det er jo noe av det som gjør at man har greid å bruke kryptovaluta for eksempel å finansiere utvikling av forsvaret i Ukraina. Jeg vet at Svein har noe tall på det faktisk, for du var for ikke så lenge siden så var du på en kryptokonferanse, en bitcoin-konferanse i Baltikum, og der traff du noen av dem som jobber med dette i praksis. Kan ikke du bare fortelle hva du hørte der? Ja, jeg var på en bitcoin-konferanse i Riga, Baltic Honey Badger. Og der var det var en fra Ukraina som fortalte om innsamling av penger til Ukraina i ved starten av krigen. Og sammenlignet da innsamling av kryptovaluta, bitcoin og andre kryptovaluta, med innsamling via tradisjonelle banksystemet. Innsamling av bitcoin, for å ta bitcoin da, og kryptovaluta, tok i gjennomsnitt cirka to timer fra kryptovaluta var sendt til
departement. Styresmakten sendte de videre som betaling for vare og tjeneste. Den operasjonen tok cirka 2 timer. Det cirka 1 time å ta imot, litt mindre, og cirka 1 time så var det kjøpt inn nødvendig materiell. Den samme overføring via banksystemet, og bankene sleit jo sikkert i starten der, den tok minst 1 uke. Han rekna cirka 8 dager ville ta for å motta penger via banksystemet, og for å sende videre og betale for varer og tjenester. Altså, kontrasten her er 2 timer versus 8 dager. Sier litt om den egentlig revolusjonen som er når det gjelder grensekryssende betaling, så kryptovaluta har 40. Og det blir jo, det er mange som stiller spørsmål, ja, men bitcoin, kryptovaluta, har det noe nytte? Det er jo nytt, det er jo ikke noe nytte, vi har jo ikke bruk for det. Og det er jo en interessant diskusjon. Han var i alle fall veldig tydelig på at Ukraina så nytten i det, og det var helt i topps i regjeringsapparatet. Men dette er jo en glitrende serv til neste podcast, Silvia, for da skal vi jo snakke om eksempler. Riktig, riktig. Jeg har lyst til å bare spørre dere et politisk spørsmål til før vi snakker om eksempler, og det er anonymitet. Fordi det har vi ikke, altså vi har snakket om desentralisert, at det er ikke en server alt foregår på, det er spredd, beregningen er spredd, og forståelsen og dataen er spredd også. Men hva med anonymitet? Også, Arne, du nevnte Kina, eller andre digitale sentralbankpenger. Er det sånn da at vi får gleden av denne raske gjennomføringen som Svein snakket om nå, men vi vet fortsatt hvem det er som gjennomfører transaksjoner på en måte som muliggjør skattelegging for eksempel og så videre. Hvis du sammenligner med digitale sentralbankpenger, så er det jo ikke sant, i dag så er det jo sånn at hvis vi har konto i forskjellige banker, Silvia, så skal jeg sende penger til deg, så går jo de pengene via en oppgjørssentral, og så blir det oppgjøret kjørt noen ganger i løpet av dagen igjen i en samlet prosess. Så egentlig så sender ikke, altså det er ikke de pengene jeg sender til deg, de går jo ikke til, de går inn i et sånt oppgjør mellom våre banker. Så hvis Svein også skulle sende penger til deg, så vil denne transaksjonen gå sammen da. Og så tenker jeg at grunnen til at vi har det systemet, det er jo historisk betinget. Og så hvis vi går tilbake til krigen, så var det liksom 400 sparebanker i Norge som hadde vært sine papirbøker, ikke sant? Og så satt de og avregnet da, de sendte dette mellom hverandre, og så fikk vi datasystemer, men bankene fikk jo hver sine datasystemer. Og da måtte du ha dette leddet over. Så vi har egentlig et tungvint system, men det tungvinte systemet fungerer fantastisk godt i Norge, det er antagelig kanskje et av de landene i verden hvor det fungerer aller best. Og så hvis du ser på hvor lite penger, hvor lite dette koster i, som andel av bruttonasjonalproduktet, så koster det dobbelt så mye i EU, og 3 ganger så mye å drifte pengesystemet i USA. Så Norge har vært fantastisk flinke i det tradisjonelle banksystemet. Men fremdeles så er det kan gå skjeis, ikke sant? En bank kan være nede, og så har du denne koordineringen, du har denne ekstra laget da, med at du må koordinere gjennom en sentral. Så digitale sentralbankpenger, da vil vi jo alle ha en konto i Norges Bank. Ikke sant? Så i det øyeblikket jeg sender penger til deg, så har du de pengene på konto, for den avregningen skjer i øyeblikket. Men det har noen ulemper da, for eksempel at hvis du har pengene dine stående i Norges Bank, så har du ikke den banken du har nå tilgang til de pengene. Altså de mister jo den likviditeten, og det kan jo bety at de vil måtte låne inn penger fra andre kilder for eksempel, for å dekke egenkapitalkrav, og det gjør at banklån, boliglån kan bli dyrere. Så det er mange konsekvenser av å endre dette her. Dette med kontroll er selvfølgelig et av dem. Og jeg tror ikke vi tenker over det i Norge, for vi har ubetinget høy tillit til bankene i samfunnet. Jeg tror det er ikke en kjeft i Norge som tenker at du kan miste pengene du har i banken, eller at ikke pengene skulle komme fram. Men man kan jo tenke seg at også Norge kan komme i en situasjon hvor vi har et politisk regime som er i grenseland mot korrupt, sånn som du har i en del europeiske land allerede, ikke sant? Og det er mange som frykter en overgang til en republikansk styresett i USA igjen, og hva det kan innebære. Så vi trenger, antakelig så trenger vi et system som er uavhengig av kontroll.
av dette her. Og jeg har lyst til å koble det som Svein sa om desentralitet. Altså desentralitet handler om makt, og det å spre makt, og det tenker jeg det aller viktigste delen her. Så hvis du ikke har et desentralt system med en god konsensusmekanisme, så har du gitt noen makt. Og da må du stole på at denne makten forvaltes, ikke bare i dag, men til evig tid, på en måte som i samsvar med de verdier vi har i samfunnet og de forventningene vi har til et sånt system. Og man trenger ikke gå så sykt langt for å finne land hvor dette ikke tilfelle. Og jeg har lyst til å komme inn på noe av dette i neste podcasten, Silvia, hvor vi også skal se på det der med faktisk manglende tilgang til det eksisterende banksystemet, for det et kjempeproblem for en stor, stor andel av dem som bor på denne lille jordkloden vår. Hvis jeg skal oppsummere den første leksjonen som dreide seg da om en introduksjon til tema, så har min overordnet oppsummering at folk trenger faktisk ikke forstå hvordan en blokkjede fungerer, eller detaljene rundt. Altså det man trenger å vite at dette her en måte å drive med beregninger på, som da kan være en simulering av transaksjoner. Hvis jeg forstått deg riktig, Svein, du har invitert folk til å lese dette 8-siders dokumentet fra Satoshi, men det skal en del kanskje matte og algoritmisk forståelse eller kunnskap for å virkelig skjønne hva alle symbolene betyr der, mens det å bruke dette her, man trenger egentlig å finne aktører som da har disse lommebøker og de børsene som man kan da stole på, og tillit et sentralt begrep her. Man forstår at det desentralisert, men at det også volatilt, og så må man følge med like mye på politikken som på teknologien, for å virkelig måtte være relativt komfortabel på risikoen rundt kryptovaluta. Det noenlunde oppsummert? Jeg synes det var en bra oppsummering, og jeg vil også si det Arne var inne på nå her på slutten, er jo også viktig. Vi har jo kanskje verdens beste økonomisk system, transaksjonssystem i Norge, i hvert fall det billigste og på alle måter effektivt, og stor tillit til de som styrer dette. Men det er jo ikke gitt at det skal bli slik i all fremtid. Jeg synes jo det litt naivt hvis vi planlegger for en fremtid der vi nødt til å stole 100% på både styresmakt og banker. Jeg ser jo da bitcoin først og fremst som et alternativ, en slags alternativ måte skuldre går skikkelig gale. Og vi går i retning av mer autoritær. Ja, i mer autoritær retning. Så ja, en slags sikkerhetsventil, rett og slett. Tusen takk for praten så langt. Vi møtes om kort tid for å snakke om deres favoritteksempler. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet, learn.university.